Lina Lettovara, finsk dommer I dag som blåser I gang. Don mot venstre I første omgang. Ta vare på de omgangene vi får. Så senere. Herlig stikker inn til Christer Mohr. Skal gjøre 1-0 allerede her da. En herlig redning av Eggert. Det våkent forsvaret til Don. Viser seg fram her. Siste skansen til sørlendingene. Fortsetter her nå. Stabæk. Fast grep der. Tok ut av det første omgang Stabæk. Pape kan vende opp. Gjør det. Får med Nordhede Grønne på høyre bekken. Mange I feltet nå. Godt innlegg også. Mål for ikke helt treff. Pape skal du gjøre 1-0 da. Det riktig dårlig forsøk fra innbytter Maiken Pape. Viser seg frem her på Nadderud. Største sjansen I andre gang for Stabæk. Stabæk, det godt gjort. Pape skal du gjøre 1-0 for Stabæk. Det gjør hun. Der fikk endelig Stabæk jentene hull på bull. Og innbytter Maiken Pape. Hun sender Stabæk til himmels. Det 1-0 til Stabæk. Og det jo fortjent. Vi har hatt så mye målbesittelse, men det ikke klart å skape all verden. Det en god passning mot Christer Mohr. Der under keeper. Det godt keeperspill. Altså, nå kommer det der litt heldig der. Godt gjennomspill også fra Lisa Marie Woods. Nære at Stabæk dobler der. Johannes kan bruke Pape. Gjør det. Bakgrunnen en herlig ball mot Christer Mohr. Det ikke offside. Skal du punktere matchen fullstendig her da? Det gjør hun! Stabæk 2, Don 0. Det statusen, og det et godt angrepsspill av Stabæk. Christer Mohr gjør alt. Time løper riktig, løper fra Don-forsvaret og setter I 2-0 for Stabæk. Der Graham Hansen spiller innom Maiken Pape, det ikke offside. Vi har en Don-spiller, og I mål igjen. Det triller inn, det renner inn på slutten her. Nå det 3-0. Maiken Pape, noe heldig der. Vi har en Don-spiller, men gjør sitt andre for dagen. To mål på overtid. Der det 3-0 til Stabæk. Vi har hatt to giftige spisser, og der sier dommer Lina Lettovara at nok nok på Nadderud. Stabæk slår Don 3-0.